Så trekker jeg et bilag med som har feil. Hva er sannsynligheten for det? Det er veldig bra kommentar, og det vil si så alle hører det. Det kommer an på utfallet av det første. Så la oss si nå at første trekning ga resultatet at vi med feil. Også her, første trekning uten feil. Så hvis det med feil på første, hva da? Da det 2 delt på 149. Kan du forklare hvorfor det blir 249? Er det noen som kan forklare det? Ja, slik at da har vi ikke 3 lenger, men hvis vi allerede har trekt en, da er det igjen 2 stykker med feil. Men vi har også, vi har ikke 150, 149. Ok, og her da? 3 delt på 150, eller 149, ja. Bra. Så kan vi konkludere med skrittet og si, har vi med eller uten tilbakelegging? Uten. Uten tilbake, skriver vi. Og det har vi også her da. Vi har ikke tilbakelegging her heller. Uten tilbake. Så hvis vi nå ser på et konkret eksempel, altså som vi har gjort her nå, så kan vi introdusere noen størrelser. Og hvis vi går hit da, så ser vi for eksempel på den her, at vi kan ta det her. At vi kan kalle den her, den kaller vi for M. Skal vi se her. For M er en bokstav vi bruker for de spesielle. Altså av de 150 totalt, så er det 3 stykker som er noe spesielt med. Altså en feil da, i dette tilfellet. Og så kaller vi det totale antallet for Nils. Det er det totale antallet som er i urna. Store Nils, det er det totale antallet i urna. Mens Marius er de spesielle. Og da ser vi at 149... Det blir jo da bare Nils minus Marius. Det er da 149. Right? Kjøper dere den? Ja, jeg tror vi skal bruke det her litt, ja, faktisk. Og nå må vi følge godt med i forhold til hva som skjer, for nå skal vi se på følgende måte. La oss holde oss i denne situasjonen og bare se på denne. Så tar vi for eksempel 10 trekkinger herifra. La oss si da at dere skal gjøre et regnskap for Statoil, og Statoil har 150 regnskap med bilag. Og så har dere pålagt at dere skal ta 10 tilfeldige stikkprøver av de 150. Skal ta 10 tilfeldige stikkprøver. Slik at da får vi en ny urne, og den er jo litt mindre da. Men jeg har lyst til å tegne noe litt stor, for jeg trenger å tegne litt inni urna. Så vi må tegne noe litt stor. Men la oss kalle det x lik 10. Nei, x lik 2. Nei, skal vi se. Vi tar... Skal vi ha samme notasjon her? Vi tar altså lille n. Lille n lik 10. For da tar vi altså 10 forsøk. Altså vi trekker 10 tilfeldig valgte bilag fra den store potten. Slik at hvis, er dere enige at det er en god notasjon? For hvis det totale antallet er 150, så skal vi trekke ut lille Nils. Dere er enige at det er en god notasjon?
For det lille Nils må jo alltid være mindre enn eller lik 150, er dere enige? Så derfor så lille Nils en god notasjon, synes jeg, i hvert fall i. For da vet jeg at verdien på Nils, den er alltid mindre enn eller lik 150. Ok. Og så skal vi for eksempel finne ut hva er sannsynligheten for at vi har av de 10, så er det 2 bilag med feil. Og la oss kalle da den her for x lik 2, for eksempel. Skal finne. Skal vi se her. Skal finne. P av x lik 2. Og nå er det veldig viktig og forstå hva dette der er for noe. Og det jeg ville ha gjort, det er å skrive ned hva er x for noe. Først og fremst er det en stokastisk variabel. Men hva slags tolkning har vi til x? Ja, jeg tror det var veldig rett det som ble sagt. Det er et antall, ja. Antall tillegg som vi trekker, som inneholder feil. Altså av de 10. Så vi skriver det antall trukne bilag. Trukne bilag med feil. Av totalt 10 vi skal trekke. Så x-en, det er antall bilag av de 10 som vi trekker, som inneholder feil. Hvis jeg skal spørre spørsmålet, hvordan vil dere tolke p av x lik 2? Er det noen som har lyst til å prøve seg på det og formulere det på godt norsk? Og da har vi definisjonen av x her, og da starter vi her. Er det noen som har lyst til å prøve seg? Ja, det er helt rett det. Og det var så bra at jeg lyste å si det høyt så alle hører det. Også dem som ser det på YouTube. Det er sannsynligheten for at vi trekker 2 bilag med feil av totalt 10. Eller sagt på en alternativ måte. Sannsynligheten for at 2 av 10 bilag som vi har trukket inneholder feil. Så det betyr vi skal finne sannsynligheten for at vi, når vi trekker 10 bilag, så 2 av dem feil, og 8 feilfrie. Det det vi skal finne. Vi har et forsøk der vi gjør 10 trekkinger, og på de 10 trekkingene så skal vi finne sannsynligheten for at det 2 som inneholder feil, og de 8 feilfrie. Det det vi skal finne. Og da trenger jeg litt tavleplass igjen. Kan jeg ta det her? Er det greit? Ok. Og da ser jeg at vi kjenner fordelingen i urna her nå. Og når vi kjenner fordelingen for urna her nå, så er dette her i hvilken modell, eller kanskje i korta? Hvilken modell kan vi bruke for å beskrive dette her? Dette en tellesituasjon. En tellesituasjon. Og da kan vi bruke urnemodellen.
Og hva da den generelle formelen, altså hva da sammenhengen mellom sannsynlighet og antall kombinasjoner som vi kan ha? Er det noen som husker den formelen? Pi av x lik 2, det helt rett. Det antall gunstige kombinasjoner delt på antall mulige. For dette her, det urnemodellen, det en urne vi ser på. Så den overgangen der, det liksom har noe med urnemodellen å gjøre, for dette en tellesituasjon. Og nå skal vi se på noe her. Nå må dere følge enormt godt med. De fleste av dere har gjort øving 4. Og øving 4, den dreide seg blant annet om, skal vi se om vi bare finner den. Øving 4, der. Vi tror det var oppgave 2. Skal vi se. Solution øving 4. Det oppgave 2, ja. Det var den her med studenten. Er det noen som husker den oppgave der? Med den fattige studenten som lagde lotteri og solgte lodd. Og så var vi, Ida eller andre, var kjøpere. Og da skulle vi finne sannsynligheten for at ekstra antall vinner lodd. Men det er jo samme situasjon som her, for det er liksom antall trukne med feil. Så ser vi at det er samme situasjon. Her er det antall vinnerlodd. Så her er noe vinnerlodd, altså her er x-en noe positivt, kan du si, for det å vinne er jo en positiv ting. Men det å få blink her, eller få bingo her, det er som en negativ ting, for der er det feil. Men det gjør ingenting. Det er bare merkelapper. Men ser vi at situasjonen er helt lik? Og da så vi det at når vi skulle for eksempel, det var en loddkjøper som skulle trekke antall lodd, ja. Og da sannsynligheten for loddkjøperen trekke ett vinnerlodd, og det var to stykker, han skulle velge to han her faktisk. Jeg tror det var S lik 2 her, var det ikke det? At det var en kjøper her som kjøpte to lodd, husker vi det? Det var en loddkjøper som kjøpte to lodd. Og det er faktisk akkurat det samme som her, det. Vi skal vinne to lodd vi har nå, eller lodd her da, en litt negativ ting da, i den forstand at vi finner en feil i bilaget. Men det er akkurat det samme. Og hvis da vinneren, loddkjøperen, har ett vinnerlodd, det betyr at da har du ett vinnerlodd av de to, så skal ett vinne, og det andre tape. Da har vi to kategorier. Husker dere at vi så på det? To kategorier. For da, av de to vinnerloddene, av de to loddene som loddkjøperen kjøper, så skal ett vinne og ett tape. Vi skulle finne sannsynligheten for det. Så det betyr at av de to loddene som han kjøper, så det ene er et taperlodd, og det andre er et vinnerlodd. Så hvor mange kategorier har vi? Vi har to, ja. Så det betyr at når vi skulle løse den ligningen her, eller løse den oppgaven her i øving 4, så løste vi det på denne måten. For her har vi to kategorier. Og da blir det to, da blir antall gunstige. Det blir da to sånne produkt i toppetasjen. For det ene loddet er taperlodd, og det andre loddet er vinnerlodd. Men hvis begge lodder skulle være vinnerlodd, sånn som var den neste oppgaven, hvor mange kategorier har vi da? Hvis begge vinner. Hvis begge de to loddene vinner, så er det bare vinnerlodd, og det er bare en kategori. Men hvis bare ett av de to loddene vinner, hvor mange kategorier har vi da?
Da har vi to. Men hvis begge lodder å tape, da? Da har vi bare én kategori. Da blir det bare én ting oppå her. Og hva betyr det i vårt tilfelle her nå? Da kan vi gå litt lenger fram. For når vi da skal finne antall gunstige delt på antall mulige, skal vi se. Så ser vi her at hvis vi da, her nå så har vi da har vi to kategorier, for at her har vi hvor mange har vi med feil her? Av de ti her nå, hvis det her skal skje, hvor mange er det som med feil, og hvor mange som uten feil? To med feil, og det totalt ti stykker, hvor mange er det? Da det åtte uten feil. Men hvor mange kategorier har vi? To. For enten så er det feil, eller så er det ikke feil. Så her har vi to kategorier. Så hvis vi setter inn den her da, la oss ta kanskje den aller enkleste, for det er bare antall mulige. Den kanskje den aller enkleste. For hva er liksom det totale bildet her? Nå er det dessverre viska ut enda, så vi burde kanskje ta den her da. Vi burde ta den her nå. Skal vi se om vi har gjort det her rett. Ja, for jeg har dessverre viska ut en del, så vi må se på det her.